skiftes det fra tørrdrakt til turutstyr? Klar for fjelltur. Litt å gjøre, litt av hvert. Der, Asia. Nei, tunnelen var en garasjeport, og så det en kilometer lang tunnel. Da. Skal vi tørre å gå gjennom? På eget ansvar. Så den var egentlig... Den var lukt, nå den åpen. Ja. Om det meningen, det vet jeg ikke. Gjennom fjellet. En kilometer inni her. Skal vi prøve? Ja, vi gjør det.